Mitt navn er Wasim Zahid. Jeg er lege og forsker. Jeg har skrevet en bok som heter «På liv og død. En leges bekjennelser». Det er en slags yrkesbiografi som skal belyse de ulike aspektene ved legeyrket, hverdagen vår. Alt som har med liv og død å gjøre. Sorg, glede, sykdom, smerte, lykke. Alle disse tingene som vi opplever hver eneste dag i vår arbeidshverdag. Og dette er gjort ved å samle en knippe pasienthistorier som skal belyse de ulike aspektene ved jobben. Helse og sykdom er noe alle har et forhold til, og det diskuteres mye. Det er i mediene, på TV-en. Alle snakker om det, og alle kjenner noen som har vært syk eller har vært syk selv. Så finnes det mange myter om hva legene driver med, måten de jobber på. Så jeg håper at folk får en litt større forståelse for hvordan det er å være lege i det norske helsevesenet. Hva vi tenker, hvilke prioriteringer vi gjør, og sånn sett skaper litt større forståelse for hvordan vi jobber da. La folk få et lite innblikk i det.